dette er Quick. Sjelden gåsehud når jeg hører gode sangere, men nå har jeg gåsehud over hele meg. Er dere alltid like synkrone? Ja. Ja, privat også liksom. Det som når de går og spiser, sånn er det. Nei, det er helt rått å se på. Dere er alle fire meriterte dansere, men hva er målet for Quick som gruppe? Det er å bli et av verdens beste dansgrupper, da. Ja, verdens beste dansegrupper. Verken mer eller mindre. Ja. Mia, er du imponert? Ja! Fy faen! Jeg må bare si, dere har alt det som hver en dansegruppe skal ha. Dere er en enhet. Det dere gjør, det ser lett, det ser uanstrengt ut, selv om jeg vet det er sinnssykt vanskelig. Gratulerer, gutter! Og nå har jeg ikke stemme dere! Kvitt! Ja, Fredrik! Ja. Det er klart, med Mia Gunnarsen reiser seg sånn opp og gir det det kysset, så er det klart at hvis ikke du har fått noen utringning hennes før, så får du i hvert fall med deg da. Det er helt herlig! Utringningen fortjente dere. Det er nesten, det finnes ikke ord som klarer å beskrive hvor fantastisk dette er. Og alle detaljene, alle bevegelsene. Og fet musikk, karer. Dette her er på høyde med det aller beste utlandet. Takk for det. Ja, bra, guys. Gutter, det dere gjorde nå, hvis TV-seerne der hjemme fikk med seg det dere fikk til med denne salen, dere er best i denne konkurransen i dag. Det var ikke meg som vinner dere. Betyr alt i kveld, så vil du at Quick skal vinne, så må du sende en sms med tallet 8 til 26400 eller ringe nummeret som står på skjermen. Mine damer og herrer, de er Quick!